Okay.
Thank you.
hovedstaden. Det er helt korrekt. Har du med deg noe til kaptein, du også? Ja da. Er politimesteren også på plass? Ja, ikke riktig da. Ikke riktig? Nei, la det. Hva du heter? Per Davidsen heter jeg. Så vet du. For da vet vi at vi, da skal vi snu oss, skal vi begynne å gå sørover igjen og begynne på neste legge på våres. Ja, det er veldig, veldig godt. Hurt ut av den lyspunkten våres. Veldig hyggelig. Takk skal du ha. Her har vi en bok som er skrevet av en rottebæring som har med kongekrabben å gjøre. Hurtigruta er jo kjent for sine gode mattradisjoner, og her er en sånn kokebok på kongekrabbe. Så enten om ikke dere bruker den til å koke krabbe, eller så kan dere ha i biblioteket så turisterne kan lese gjennom den. Ja, ja, ja. Og den var jo kjempeflott den her. Jeg ser jo, vi har jo et svært potensial med alle de her krabbene, og kunne finne på noe i. Kjempeflott. Tusen hjertelig takk. Det har jo vært en eventyrlig reise opp igjen her nå. Det er så mye folk og så mye flotte mennesker som vi har truffet på denne turen. Det er jo helt fantastisk. Hver dag er en fest, akkurat nå. Ja, men det er godt. Og sånn håper vi det fortsetter. Mange, mange år. Det er en fest hver dag. Nei, du vet, det er jo grå i dag og så, vet du. Vi tar det. Det er det blått en fest her i Vadsø i dag. Ja. Alldeles nydelig vær. Kjempefint. Det er solsiden av verangen, vet du, så... Ja, ja, det er vel det. Sånn er det. Ja, ja, det er mye folk i dag. Ja, ja, ja. Er det like fint å være her i Vadsø hver dag? Nei, ikke egentlig. Men det var veldig deilig her nå. Ja. Kjempedeilig. Er du ofte på hurtigrutekaia? Ja, veldig. Vi reiser til Kipro så mye. Og det er neste stopp? Ja, cirka. Hva heter du forresten? Eskil Alexandersen. Ja. Thank you.
Og fantastisk vær her i Vadsø. Ja, vi har vært kjempeheldige med avslutningen på deres fantastiske seilas. Og fått den gode gamle museumsbåten Kjartan til å være med. Og så Vadsø mannskor og Vadsø blandekor med som synger både Snurrevadskjenti og Vadsø tango her. Så det ordentlig stemning. Ja, hele Vadsø på beina nå.
Og dette har du sørget for. Du jobber her på havna. Ja, jeg ikke alene om det, men jeg har tatt initiativ og jeg styreleder for Vadsøhavn. Så jeg følte at vi måtte gjøre noe for Hurtigruta. Det så viktig for oss ellers i året at når det var denne turen her, så måtte vi gjøre noe ekstra. Og det har vi fått virkelig bra til. Og hva var navnet ditt? Jeg heter Bernt Aksel Jensen. Greit. Ja, takk, ja. Hvorfor dere legger en dørkamera? Hei, ja. Glem oss, ja. Se hva jeg har fått. Her bakfra, grønne flekken bakfra. Ok, for vi har to fotografer og hørte ut. Hvorfor? Ta hurtigruta, så var det masse folk her. Det veldig rart, det skjønner du ikke. Hvem du for en da? Nei, en lokalinnbygger. Kan du vel si, en innfødt. Ja, en ekte innfødt vadsøværing. Ja. Vi må visst komme oss ombord igjen. For nå er det Kirkenes neste. Thank you.
Thank you.